Ja, Erik. Hvorfor sitter vi her i retten i dag? Bakgrunnen er jo at jeg fikk sparken som assistenttrener 19. juli i fjor. Veldig skuffa. Veldig forbanna. Jeg finner ingen grunn til at jeg skulle få sparken. Etter jeg fikk sparken på kvelden, så fikk jeg masse tekstmeldinger og telefoner fra spillerne på samme måte som Kåre fikk. Og både kjent på og følt på den støtten i spillergruppa, og hvor uenig de var i den sparkinga. Morgenen etterpå så leser jeg et intervju med Nils Arne Eggen i Adresseavisa, der han går ut og støtter sparkinga. Og er veldig kritisk til utviklingen under Kåre og meg, da. Og også hva vi gjør på trening. Nils Arne Eggen hadde vært vår samtalepartner gjennom 4 år som trener av Rosenborg. Og var utrolig skuffa og såra, egentlig, når jeg leste i avisa og som å få en dolk i ryggen. Så jeg ringer Nils Arne. Og ja, egentlig bare for å fortelle hva Kåre føler om det her. Under den samtalen så kommer det frem at Ivar Koteng og Rune Bratseth har vært en Nils Arne mandagen før vi fikk sparken, altså tre-fire dager før. Og der Rune Bratseth har med seg en liste med masse punkt, der han egentlig korsfester da med Kåre og skal ha da Nils Arne sin bekreftelse på det her.